Synes du det er vanskelig å vite hvor du skal starte når det gjelder å få oversikt og kontroll over økonomien din? Da er det her filmen du skal se, så finn fram penn og papir. Nå skal vi få oversikt over alt og gjøre sånn at du kan spare mer eller nedbetale gjeld. De første punktene handler om å få oversikt. Og da begynner vi med å få oversikt over alle pengene du eier akkurat nå. Mange av oss, inkludert meg, har flere bankkontoer, så da gjelder det å logge inn på alle de og se hva slags saldo har jeg. Selv har jeg konto i Danske Bank, DNB, S-banken, mannen min har en konto i BM Bank, vi har fond i Storebrand og i Kron. Så det er mange kontoer kanskje som må logges inn på, men denne fulle oversikten over pengene dine er gull verdt. Skal du ha en god oversikt over økonomien din, så gjelder det å ikke bare se denne videoen, men faktisk skrive ned alt jeg ber deg om. Og siden det er litt mye, så har jeg også laget et sånt skjema som du kan følge med underveis og fylle inn dine summer. Ser du, nå har vi snakket om penger du eier, så da er det disse øverste boksene du kan fylle inn med hvor pengene står, om det er sparekonto, brukskonto og hva beløpet er. Så kommer vi videre til forbruk, hvor du kan kategorisere litt her. Og til slutt, en plan hvor vi ender opp med å se hvor mye kan du spare hver eneste måned. Så gjelder det å få oversikt over all gjelden din. Og da kan det være å logge inn på Lånekassen for å se hvor mye studielån du har, hvis du har det. En boliglån, der du har det. Skriv opp på et ark både hva er beløpet du skylder og hva er renta her. Så studielån, boliglån, sa jeg. Har du noe forbrukslån? Har du lån på fritidsbolig eller billån? Har du MC-lån? Det kan være private lån eller lån fra arbeidsplassen din. Bare få oversikt over alle pengene du skylder på ett sted. Her kommer vi inn på denne filmens sponsor, som er Horde. Fordi i Horde-appen så kan du sjekke forbrukslånene dine og saldoen på alle kredittkortene dine. I den oversikten så kan du se, ser du her på min her, tre forskjellige kredittkort. Og det som er viktig å se på er jo hvilken rentebærende saldo du har. Så lenge den er null, er det bra. Og så må du jo se da, det totale forbruket du har hatt på kredittkort som fortsatt ligger inne, om du har nok penger på brukskonto eller på noen sparekonto til å betale det før det forfaller og blir rentebærende. Så den oversikten her fra Horde, den laster ned alle forbrukslån og kredittkort som du har, så får du full oversikt med en gang. Tredje tingen du bør gjøre er å få oversikt over inntekt. Og for noen så er det ganske enkelt å sjekke lønnsslippen eller på konto hva du får fra arbeidsgiver eller fra NAV hver måned. Sjekk også hvis du har barnetrygd, barnebidrag, noen andre ytelser, eller om du har en deltidsjobb. Så du får samlet alt både måned for måned, men kanskje også se på hele året. Hvor mye skal du tjene i år? Og hva kommer inntekten din til å være de neste månedene? For her er jo informasjon som har mye å si for hvor mye vi eventuelt kan betale ned mer på lån, eller spare eller investere. Så er vi over på forbruket, og her er jo det stedet kanskje vi kan gjøre mest. Hva bruker du egentlig penger på, og er det det du vil at pengene dine skal gå til? Hvis du er inne i nettbanken og scroller gjennom, så ser det kanskje greit ut, men det jeg vil du skal gjøre er å enten printe ut hele kontoutskriften fra en måned, eller gjerne to bakover. Print den ut, eller ha den på iPaden så du kan stryke. For det vi skal gjøre nå, to penner. Den grønne bruker du på alle linjene som er forbruk du elsker og har lyst til å bruke penger på igjen, eller i hvert fall ikke angre på. Den røde tusjen er for forbruk du ikke ville gjort igjen, eller som du ikke engang husker lenger hva er. Så gå gjennom linje for linje, og så ser du etterpå om kontoutskriften din er mest grønn eller mest rød. Når du leter etter steder å kutte i forbruket ditt, så kan det lønne seg å starte med de faste utgiftene. Og jeg sier faste fordi selv om det er regninger som kommer hver eneste måned, kanskje til og med akkurat samme beløp hver måned, så er ikke alle faste utgifter så veldig faste. Det er mange av dem vi kan gjøre noe med. Denne delen av videoen er sponset av Horde. Og Horde har nettopp lansert en ny tjeneste i appen sin, så last ned Horde-appen, og der kan du nemlig sjekke ut Sløsomaten. Sløsing, da tenker man gjerne på forbruk av penger på ting som ikke betyr noe. Gjerne en ekstra kaffe eller noe mat på farta, sånne type ting. Det Horde kaller sløsing er at du betaler for mye for tjenester som mobil. Og der er jeg helt enig, det er mye mer unødvendig forbruk
å betale for noe som du kan få billigere uten å få noe ekstra, som jo en kaffe eller bolle på farta jo faktisk er. Det første som kommer opp når du logger inn i Horde-appen og registrerer at du vil at de skal analysere ditt forbruk, for det er jo valgfritt, da kommer opp mobil. Og i Sløs og maten her så ser jeg at 25% av Horde sine brukere bruker mindre penger i måneden på mobil enn meg. Det betyr jo også at 75% bruker mer, så jeg skal vel si meg fornøyd med det her. 299 kroner brukte jeg på telefonregning i januar. Men hvis jeg hadde villet endre noe med den summen, så kan jeg gå inn på hvordan kan jeg spare og se forskjellige tilbud som Horde da har fremforhandlet for sine kunder. Flere kategorier. Det som er dumt for meg i den sløse maten er at kredittkortselskapene, de gidder ikke å gi inn forbruket, og jeg bruker jo veldig mye kredittkort. Strøm er det Tom som betaler, men forsikring, se på den her. 80% av Horde sine brukere bruker mindre på forsikring enn meg. Min første tanke er kanskje er noe som er litt underforsikret her da, men samtidig, jeg betaler forsikring både på hytte, bil, stor enebolig, det er forskjellige forsikringer på både meg og Tom, så jeg har mye forsikringer. Allikevel så er det jo sikkert steder jeg kan spare, så da kan man gå inn og se hva Horde anbefaler og hvilke tilbud deres samarbeidspartnere har. Så last ned Horde-appen, i tillegg til Sløs og maten, så kan du jo sjekke kredittkortene dine, forbrukslån, hvor store beløpene er som du har her og der. Så en veldig nyttig app for deg som vil ta kontroll over privatøkonomien. Og nå, til slutt, hvis du fortsatt henger med, har vært inne, håper du har satt meg på pause underveis, vært inne i nettbanken ditt, fått oversikt over alle pengene du har, kanskje har du bare en konto og gjør det veldig enkelt for deg selv. Det burde jeg kanskje gjort det også, men jeg ser en verdi for meg som jobber med å formidle penger og økonomi. Test ut litt forskjellige banker og tjenester, så min økonomi er på noen områder et rot. Så når jeg skal få full oversikt over pengene mine, så er det mange steder jeg må logge inn. Du har fått full oversikt over pengene dine. Du har sett på hva som går ut, altså hva har du av utgifter og forbruk. Er det der du vil være, eller er det masse som du egentlig kan kutte ut? Du har også fått oversikt over gjelda di, alle pengene du skylder, og også inntekten. Hvor mye kommer inn hver måned? Så enten du har lyst til å lage deg et budsjett, eller om det ikke er en... Altså, alle trenger ikke en så nøye oversikt over økonomien som det er å drive med budsjett og regnskap. Selv så har jeg ikke en budsjett som jeg følger hvor jeg har tatt så og så mye skal jeg bruke på mat, så og så mye skal jeg bruke på hus, så og så mye skal jeg bruke på. Jeg bare bruker så lite som mulig på alt, og så sparer jeg resten. Eller det vil si, jeg sparer først hver måned, og så bruker jeg resten. Så det du skal gjøre nå er jo å se en vanlig måte hvor mye kan du spare. Og det vet du jo etter å ha sett litt på forbruket ditt, og du vet jo hva inntekten din er. Så det som er igjen da, det er jo ditt sparepotensiale. Og kanskje blir det enda høyere etter å ha tatt en gjennomgang av alle dine faste utgifter. Når du vet hvor mye du kan spare, så må du bestemme hvordan skal jeg bruke disse pengene fra måned til måned. Og for noen så vil det være å betale ned så mye som mulig på de dyreste kredittkortlånene eller forbrukslånene. For andre så vil det være å spare opp en bufferkonto. Bufferkonto er jo trygghet, ikke sant? Jo mer du har på bufferkonto, inntil et visst punkt, jo tryggere er du hvis noe skulle skje. Da snakker vi om en dyr tannlegeregning, miste jobben, altså det er ganske mye som kan skje. Men å ha da litt penger på en konto som du kan bruke til sånne ting, veldig verdifullt. Eller så kan det være at ditt overskudd skal brukes til investering. Og det har jeg flere videoer om her på kanalen. Jeg legger en her om å investere i fond, men det finnes også andre om å investere i enkeltaksjer og aksjefond. Hvis du likte noe av det jeg snakket om i denne videoen, så gi den en tommel opp. Abonner på kanalen hvis du vil ha mer prat om penger og økonomi med meg. Så ønsker jeg deg lykke til med å få full oversikt og å kunne spare mer penger.